Hjertelig velkommen til California og velkommen til Long Beach. Vi har kommet til Amerika for å prøvekjøre Prevost, en av de største bussleverandørene her i Amerika. Og vi skal ut og kjøre ikke bare én, men 2 busser. Velkommen ombord i denne her Prevost X345. Dette her er jo en ekspressbuss for det amerikanske markedet. Dette her er jo en fantastisk opplevelse. Vi har reist til Statene for å kjøre amerikansk buss. Denne bussen her er jo bygd av Prevost. Denne bussen her bygges i St. Clair i Quebec, Canada. Fabrikken eies jo av Volvo. Så motoren for eksempel, det er jo en D13 liter, og denne her har 430 hester. Jeg vil jo si det at effekten i den er bra. Oi, oi, oi. Det som jeg merker meg er at vi har jo en Ellison-girkasse, en 6-trinns Ellison-kasse. Og du vet, når du trykker på denne her, så bare jobber den hele veien. Det er helt fantastisk. Mens hvis du bruker Volvo sin iShift-kasse, så må du vente på alle girskiftene. Det har de jo ikke her. Her har vi en del Volvo-komponenter i denne bussen her, og det er på grunn av det at fabrikken er jo eid av Volvo. Og sånn som instrumenteringen. Det eneste som er forskjellen her, det er at de har beholdt den gamle gule skjermen. Ellers er det helt likt. De har multifunksjonsratt, så det som vi vanligvis finner på Volvo-coachen, der du har alle bryterne her på siden, det har vi på toppen. Vi har ingen retarderhandle her. Det går på bremsepedalen. Vi har girvelgeren på siden. Og så utover det så kan jeg se dekktrykk her på siden. Jeg kan løfte bagakselen. Med å helle over en liten handle, så kjenner vi en liten bevegelse i bussen, og så løfter vi hele akselen. I Europa så bare avlaster vi den, men her løfter vi den. Og grunnen til å gjøre det, det er 2 grunner. Det ene er for at du får en lettere svingradius. Og for det andre er det at hvis du skal betale veiavgiften her, og du kommer på vekta, så kan du løfte akselen. Og dermed så regnes du bare ut fra en 2-akslet buss. Det er litt sånn snodig, men litt spesielt. De er altså ikke så nøye på overvekt, det er de ikke. Om du har noen kilo for mye, de er nøye på antall aksler som rører asfalt. Nå kan vi prøve å kjøre denne bussen her med løftet av bagaksel, så kan vi se hvordan den føles når vi tar en god sving med den. Og jeg merker med en gang at det er ikke den samme motstanden lenger som du hadde når jeg kjørte med 3-akselen nede. Den er mye lettere å manøvrere. Og det er en fordel for når man kommer i trange gater, for eksempel når vi var i New York, hvor vi måtte vente på møtende trafikk for å klare svingen. Hadde vi hatt mulighet til å løfte 3-akselen da, så hadde man klart svingen mye lettere. Bussene her i Statene så er de stort sett levert med stiv bagaksel, altså det vil si at de har ikke styrbar aksel. Det er flere og flere som kommer etter hvert nå med styrbar aksel, men kunden ønsker det ikke. Kunden ønsker en stiv bagaksel av 2 grunner. Det ene er at den er rimeligere å kjøpe en ny, og det andre er det at den er billigere å holde ved like. Altså det er mindre slitasje, du har ikke den styringsenheten i det, du har ikke hydraulikksystem og alt det der. Det er en simplere løsning som fungerer veldig bra. Og så sier amerikanerne at de trenger ikke en styrbar bagaksel, for gatene her i Statene er så brede og fine at du klarer det greit med en stiv 3-aksel. Denne bussen vi kjører nå, den har delt foraksel, og den er levert av et firma som heter Meritor. Altså det vil si det er ikke Volvo foraksel på denne her, som jeg egentlig hadde forventet når jeg kom over til en bussfabrikk som bygger mye på Volvo-komponenter. Så det eneste som er igjen fra Volvo, det er instrumenteringen og motoren. Altså girkassa fra Ellison og akslene er levert fra en annen leverandør. Her i Statene så tar man gjerne ekspressbussen mellom 2 store byer, det vil si over et langt stykke, så man vil ha en behagelig og komfortabel reise, og da viser det seg at disse bussene med lang akselavstand er de som har best komfort.
Passasjerene kan sette seg til rette, de kan sove, eller de kan jobbe, eller hva de ønsker, men de får en fin og smooth reise. Jeg legger merke til speilene på denne her. Vi jo vant til bukkehornspeil som henger ovenifra og ned, der vi har gjerne normalspeil og et vidvinkelspeil. Her så har du speilene stående lenger nede. Og for å si det sånn, jeg vil kalle det nesten sminkespeil. De så detaljerte at du kan nesten se hvitøy i sjåføren i bilen bak. Denne her bussen har to speil. Du har vidvinkelspeil oppe, og så har du normalspeil nede. Det nederste speilet det det realistiske bildet som du har bakover. Men for meg, som ikke vant til å kjøre denne type speil, føler jo det at jeg kommer veldig nærme bilene bak, jeg kommer veldig nærme hjørnet bak. Så jeg hadde nesten trodd at det var litt forstørrelse i det, men det ikke det. Men det øverste speilet derimot, der ser du alt som skjer på siden av bussen. Og det fungerer veldig fint. Velkommen ombord i Prevost H345. Vi har nå beveget oss over i Prevost sin premiummodell. Vi sitter nå altså i en høyere buss som har mer komfort, bedre utstyr og et av de største bagasjerommene på det amerikanske markedet. Faktaene vi har fått tilsier at det skal være rundt 30 kubikkmeter med bagasjeplass her, fordi vi har ikke midtdør. Amerikanske markedet bruker ikke midtdør på samme måte som vi gjør i Europa, så vi har enda større plass til bagasje, og siden vi har høyden her også, så får du også god plass, både lengdemessig og høydemessig innvendig med bagasje. Bussen har akkurat den samme motoren som Tom akkurat var og kjørte. Det en Volvo D13-maskin på 435 hester, og den har altså en 6-trinns Allison automatgirkasse, og den har en ekstrem responsiv effekt. Når du trykker på gasspedalen, så skyter bussen fart. Du kommer virkelig opp i hastighet. Og så det jo en smak og behag. Liker du en automatisk girkasse, eller liker du en automatisk manuellkasse, sånn som e-shift-kassen Og lengden på bussen, det 13,7 meter. Ombord her så har vi 56 seter, og de ganske komfortable. Du sitter godt, og så har du en nakkestøtte bak, som gjør at du sitter ekstra komfortabelt når du skal ut på landeveien. Og den bussen Tom kjørte hadde 55 seter, så begge bussene har hekktoalett. La oss ta og kjøre litt med den bussen her. Vi har altså en Allison girkasse. Dette her jo en Volvo-motor, så vi vant til å ha e-shift-kassen her i Europa. Men her har vi altså en Allison-kasse nede til venstre. Og jeg vil jo si det at å sitte her som sjåfør jo en annerledes opplevelse enn det vi gjør når vi i Europa. For det første så har vi splittet frontrute, sånn at vi har vindusviskere både her nede, men også der oppe for å få mest mulig ren rute når vi ute og kjører. Og splittet frontrute, det jo noe det amerikanske markedet har drevet lenge med, og det handler jo mye om økonomi når vi snakker om splittet frontrute. Hvis du får en sprekk i ruta, så trenger du bare å bytte den ene delen av ruta. Mye bedre enn å skulle bytte hele frontruta. Men så liker jeg da for så vidt personlig å ha en litt større og helere frontrute når jeg sitter og kjører. Jeg synes sikten god. Jeg skal bare vende meg til den delte frontruta. Speilene sitter jo veldig annerledes, akkurat som Tom nevnte. De litt lavere, og de fungerer egentlig veldig greit. Du skal bare vite hvor du har de, siden vi vant til å ha dem på et litt annet sted i bussen. Jeg må kanskje si at jeg synes førermiljøet litt mer primitivt enn det jeg kanskje forventer i en premiumklasse turbuss. Det ikke så mye her fremme, det ikke guidestol, det finnes ingen kjøleskap her som jeg kan se, og det ikke så veldig mye utstyr for sjåfør til å sette fra seg flasker og andre personlige eiendeler. Men du har alt det du trenger. Du har knapper, klimasystem, og du har radio. Og så har du også en måleenhet her for å se dekktrykk, noe vi ikke vant til fra det europeiske markedet. Og en ting jeg sleit med i sted, det var jo å få ut håndbrekket, for den var knallhard. Du må løfte opp en hendel og trykke ned en knapp, og så må du få et skikkelig luftbrøl. Da får du av håndbrekket. Det jo litt lettere å bare dra ned den hendelen som vi vant til fra Europa.
Jeg må si at det er utrolig behagelig å sitte her og kjøre. Den responderer godt, styringen er enkel og grei. Det er ikke dynamic steering, det er ikke andre Volvo-komponenter ombord. Det er kun motor. Alle andre komponenter er fra eksterne leverandører. Og det er ikke så mange år siden at Prevost bygde alle komponenter selv. Men så har markedsøkonomien overtatt, og nå har de altså funnet ut at det er mer økonomisk for dem å faktisk kjøpe inn komponentene selv. Så her er det altså et selvbærende karosseri, og så dytter du da motoren inn på det karosseriet, og så får du da et selvbærende chassis med en Volvo-motor som ruller og går, og den er veldig, veldig god. Og det er artig å få lov å kjøre en motor som du er såpass godt kjent med, men med en helt annen drivlinje, en helt annen girkasse og en helt annen kjørekomfort enn det vi har hatt før. Instrumentpanelet er jo litt sånn som vi kjenner fra de gode gamle Volvoene fra ca. 2005 og ca. 10 år frem i tid. Vi har dette gule dashbordet her fremme. Du får litt nostalgifølelse når du ser det dashet her fremme. Speedometeret viser miles per hour, men det er også en rubrikk der for kilometer i timen. Så har du turtelling, du har det du behøver å vite om diesel, temperaturer, olje, alt det som du trenger å se her på dashbordet. På rattet så har vi et multifunksjonsratt. På høyresiden så har du faktisk retarderen, så vi har ikke den hendelen som vi er vant til hjemme. Vi har en knapp for 1 og 2, og du har 4 hakk, og i midten så har du off. På venstre siden så har du meny. Du kan velge litt hvordan du vil bruke menysystemet her ombord. Og så har du blinklys, vindusvisker til venstre, og så har du radioer på små hendler bak rattet. Litt som en Formel 1-sjåfør. Faktisk er vi på en Formel 1-bane akkurat nå, så plutselig så kommer det en Formel 1-bil forbi her i full fart. Skal du justere rattet, så er det en trykknapp under til venstre for rattet, og da kan du justere litt frem og tilbake. Personlig så savner jeg jo den rattjusteringen du har på Volvo med en pedal. Du kan virkelig justere hele rattet akkurat sånn som du vil ha det. Du kan nesten legge rattet i fanget og sitte som en konge, men jeg synes ikke du får like godt utslag for rattjusteringen her. Jeg kunne også tenkt meg litt mer plass bakover her, for å ha litt mer plass for lange sjåfører. For å også få litt mer plass til personlige eiendeler. Så det rattet her, det justerer du via en luftstyrt justering, mens de europeiske Volvoene, de justeres via en vaierstyring. Jeg må si det er en stor glede å få lov å komme hit til Amerika og kjøre et produkt som virkelig dominerer de amerikanske landeveier. Å sitte her bak rattet på en Prevost er en liten drøm som går i oppfyllelse, og jeg gleder meg og håper og tror at vi får lov å komme til fabrikken i Canada, i Quebec, og kjøre dette her produktet der bussene er laget. Og da lover jeg vi skal komme tilbake med en ordentlig film som viser en helt annen natur enn den parkeringsplassen vi kjører på akkurat nå i Los Angeles. Jeg synes bussene er gode å kjøre, de er retningsstabile og behagelige å sitte bak rattet til. Og så er det også artig å se forskjellen fra ekspressbussen og til denne her high-class turbussen. Ekspressbussen er ment for å frakte folk over lengre distanser og sitte godt og behagelig i timesvis på veien. Og dette her er en buss som skal ta deg fra lokasjon til lokasjon, hvor du skal sitte komfortabel og godt, mens du er ute og opplever en tur du sent vil glemme. Bussene heter jo X eller H345. X-en står for Express, og H-en står for High-Decker. Tusen takk for at du så filmen her i dag, og om du liker det du ser, klikk på knappen her nede. Den heter abonner, og da får du med deg alt som skjer på Bussmagasinet sine sider i fremtiden. Vi ses i en annen buss, på en annen plass. Ha en god dag.